Lovløsheten hevder jo få journalister tør å nærme seg området. Det ser ikke ut til å være en ende på elendigheten av denne lovløse byen er blitt rammet av. Foreldreløse barn går rundt i gatene og leter etter sine foreldre som de muligens aldri får se igjen. Dette er krigens dystre hverdag. Dette vil gi de foreldreløse barna arm i sjelen. Thank you.
Thank you.